Velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast. Og her i podcastbua i Sandefjord så er det bare meg, Klaus, som sitter her. Ole er opptatt i Oslo med noen familieærender. Og egentlig så skal det ikke kjøre i gang noen lang episode her. Det var bare det at det har vært så lenge siden sist. Jeg skulle bare få en liten, liten short brief melding ut om at vi er her og vi eksisterer. Og vi skal fortsette å produsere. Jeg var rett og slett sjuk hele forrige uka, hvor jeg hostet harka gjennom hele uka, så det ble ikke noe særlig bra for å produsere podcast. Fredagen før så var jeg på skikkelig Trønder Rock-konsert og tabba meg litt ut. Jeg var på Stage Dolls, det vil si jeg var på Return og Stage Dolls da. Det var jo Stage Dolls jeg som gammel 80-tals rocker så frem til da. Og en eller annen merkelig grunn så hadde jeg det bare, rotet bort. Jeg visste det var utendørs konsert, men jeg så for meg at det var et slags telt over oss der. Og det var det definitivt ikke, og jeg kom i t-skjorte og lettkledd. Og det hølja ned i alle timene mens konsertene pågikk der. Og det var fortsatt en god opplevelse, og jeg vil på ingen måte si at det var ikke verdt det. For det var det absolutt kjempegode og koselige konserter, men jeg ble altså syk. Fikk bihulebetennelse og masse drit og hoste meg gjennom hele forrige uke. Ja, sånn er det. Så nå er jeg i hvert fall litt oppegående på nett igjen da. Så sånn er det. Og og sommeren er jo i gang, og vi skal selvfølgelig produsere nå utover sommeren, det er det ingen tvil om. Jeg var da rett fra å nesten være helt frisk, dro jeg nå til fire dager i Fredrikstad over pinsa her nå, for sønnen min spiller da på utgangspunktet på gutter 18, Runar håndball, og de stilte opp for gutter 20 turneringer i Fredrikstad Cup i håndball, og vant hele skiten, så det var veldig, veldig gøy å stor opplevelse i varmen, og fikk besøk tanta mi i Fredrikstad og kose meg, så det var nice. Så det som kommer her nå, det er bare en kort liten snutt, bare for å bevise at ja da, vi er i gang, vi er i livet, og så tenker jeg at Ole før helga kommer, at han er inne og buer, at vi setter oss ned og spiller en ordentlig, episode. Jeg skal bare likevel være inne med et par små ting. Jeg så ferdig i går Mr. Good, spørsmålstegn, eller Mr. Good? Skal kalle det for. Det er jo da Netflix-dokumentaren om Erik Jensen, tidenes mest omtalte politimann, politisjef, good cop gone bad cop på et eller annet tidspunkt, eller har kanskje vært bad cop hele tiden, ikke vet jeg da. Men jeg leste et eller annet sted før jeg så den om at det var, fikk sånn karakter så der. Jeg vil anbefale dere å se den uansett da, men faktum er vel det at den, etter å se den så sitter jeg med litt flere spørsmål enn svar, og det er jo ja, det som er litt spesielt da. Det eneste jeg kan si jeg stusser over er jo at når han da, når juryen da, delvis frifant han andre gangen i lagmannsretten var det vel, så overstyrte fagdommerne det og bare kansellerte det. Det er vel ikke helt rettssikkerhet og rettspraksis jeg ville vært sagt ved glede med tanke på at jeg er liberalist da. Men jeg vil uansett anbefale å se den. Det eneste jeg kan si da, som jeg synes var litt narrativet var litt dårlig styrt, det var jo det at hun ekskona, svenske ekskona hans, hun gjennom hele intervjuet, ok, hun pratet litt når de møttes og hvordan det var, og så videre, at de hadde fint sammen og bla bla bla, men hun hadde et horn i siden til han, helt klart, og bare sa det ikke rett ut, det var liksom måten hun kommenterte alt, så alt var med en god dose bitterhet mot eksmannen sin, så jeg vet ikke helt om det er sånn man på en måte presenterer helt umotsagt, men det er sånn. Apropos bad cop, og i det hele tatt, nå har det vært veldig mye skyting igjen i USA, du har den skolen, og det har vi snakket om, og politifolket som ikke torde å gå inn, og så kom grensevaktene og bare gikk inn, og så videre. Jeg er ikke helt av den klassiske oppfatningen, sånn som liberalister er, eller veldig mange liberalister er, at flest mulig våpen er grei, liksom. Det eneste kan ta en bad guy with a gun is a good guy with a gun. Det er liksom sånn våpeneskalering som jeg på ingen måte liker, og jeg synes ikke det er løsningen, og jeg er veldig frustrert over at det er så ufattelig mange liberalister som synes at mer våpen, det er bra, det er liksom fritt våpen, alle sitt eget våpen. Altså, automatiske våpen, det er ingen som trenger egentlig. Det er mer enn nok å ha hvis du er med i skytteklubb, eller hvis du er med i heimevernet, eller hvis du liksom, der de trenger det. Det er mer enn nok, tenker jeg, og ikke at jeg skal begrense noe, men ja, apropos, jeg må få nevne det, altså, det,
Det er foreløpig kun én podcast jeg selv betaler for å få ekstra innhold, sånn at vi har ikke gått den veien enda i Liberalen podcast. Vi får se hva vi gjør i fremtiden, men det er jo flere og flere podcaster hvor du kan betale bittelite beløp for å få mer. Og den eneste jeg gjør det til nå er The Fifth Column. Den kan jeg anbefale. The Fifth Column, det er med Kmele Foster fra Freethink, og så er det med Michael Moynihan, som har vært, hatt masse roller, men nå er vel i Wise, og så er det Matt Welsh fra Reason. Og de har en fantastisk fin podcast, synes jeg da. Og de forsvarte her i en nylig podcast det med våpen fortsatt da. Men det de sier er jo at, ja, der er jeg for så vidt enig. Det at antall våpen i et land gir mer muligheter for skytinger, det er en sammenheng. Man kan ikke gå rundt som de enkleste på spesielt republikansk side går ut og sier, nei, det er ingen sammenheng. Jo flere våpen, jo bedre er det. Jo flere som har, jo bedre er det. Selvfølgelig er det en sammenheng. Jo mer våpen er tilgjengelig, jo mer skyting er det. Men, ja, jeg var som hjertevarm, god verdiliberalist, så, ja, jeg liker The Fifth Column, og de sier veldig mye bra som på en måte jeg liker, og, men de forsvarte alle mann tilgang på våpen, og, ja, det var litt sånn, litt nedlatende i forhold til europeere som på en måte mener at amerikanere må slutte å ha så mye våpen og bla bla bla, og det, jeg forstår alt det kulturelt, men det er også kulturen dem som gjør at det på en måte på mange vis blir skytinger som det blir, så at, men det er en vanskelig sak, jeg forstår det, veldig vanskelig sak, jeg forstår det. Apropos Matt Welsh for Reason, jeg vil også anbefale Reason Roundtable, det er en podcast han er med noen andre folk fra Reason, god liberalistisk tenketank, men i hvert fall jeg anbefaler varmt og sterkt The Fifth Column. Sjekk ut. Og Reason Roundtable. Så jeg skal ikke skravle så mye mer. Men jeg må, apropos Bad Cop. Våpen. PST-sjef Hans Sverre Sjøvold. Måtte jo til slutt gå nå. Og det som ligger bakerst i katalysatoren som velter det hele greia, det er jo da selvfølgelig en losjebror som går bort. Og så er enka til losjebror og finner ut at hun har en hel høy med våpen. Og hun spør om han kan destruere dem, og Hans Sverre Sjøvold, han gjør jo ikke dem. Han oppbevarer dem i kontoret sitt i lang tid, og så etter hvert sånn at det her må han få bort, og så begynner han og flere andre kolleger å presse altså våpenavdelingen hvor man destruerer. Det ender altså til slutt opp med en person på våpenlagret som blir så syk og så presset at han blir syk, og til slutt ender opp med å bli ufør fordi han får så tungt press fra toppledelsen i politiet. Og det må også sies i Mr. Good, altså om Erik Jensen, det er uten tvil mye dritt i politiet, sånn litt dyneløfting hadde vært bra å få frem, og det er jo flere som spekulerer om kanskje Erik Jensen blir offret her for å bli kvitt gamle metoder i politiet, at nå skal det gjelde nye redelige metoder, man liksom har gjort den røffe metoden i alle årene, og nå skal det bort da. Men transparency, det viser jo Hans Sverre Sjøvold som må gå her, transparency, hvor viktig det er, så gjennomsiktlighet og de her losjene. Jeg er litt skeptisk, selvfølgelig hvis det er sånn at de fleste losjene står for at man skal bedre seg som et menneske. Det er liksom, pleier å være det initielle hovedmålet bak enhver losjeforening, at man skal bli bedre som menneske og hjelpe de rundt seg. Men hvis det ender opp med bare at du hjelper de rundt deg med korrupsjon og dritt og lort, som jo jeg mistenker veldig mye losjer handler om, så er det på tide at det begynner å falle litt sånn som synd for Hans Sverre Sjøvold som var så nært pensjonsalder og alt det her, at han rykte ned med ja, i hvert fall ikke æra i behold. Så er det sånn det er. Vær åpen, vær ærlig, vær redelig om ting du gjør, og denne losjen er mer eller mindre litt skeptisk til. Det må jeg bare få lov å si, men det finnes helt sikkert losjer som gjør ting riktig og bra, og for all del skal fortsette å gjøre det. Sånn er det. Nei, da fikk jeg kommentert litt grann likevel, og vi skal da produsere utover sommeren, og du vil fortsatt ikke høre noe om Amber Heard eller Johnny Depp eller andre se og høre tilstander her hos oss. Sånn type dritt gidder ikke jeg å bry meg om. Jeg vet ikke Ole, men jeg tror ikke han er så ivrig på det. Du vil heller fortsatt ikke høre om Paradise Hotel, til tross for at Patrick Greve fra Vardø min hjemkommune er med i år. Så her skal vi prøve å prate om ting som er fornuftige og oppegående, så bra. Kanskje vi skulle vært litt flinkere og snakke positive ting og oppegående ting, men det skjer jo så mye rart rundt omkring i verden for tiden med krig i Ukraina og
apekopper på vei rett etter pandemien har lagt seg til ro, så nei, det skjer mye rart da. Men i hvert fall så vil jeg nå bare få ropt ut til dere, vi er, jeg har vært syk, derfor har det gått litt tid, men vi kommer sterke tilbake, og i løpet av uka tror jeg vi skal få produsert noe mer med min gode venn Ole i stolen her, så satser vi på at det blir bra. Og skulle det være noe dere vil tipse om, gi oss beskjed om, eller temaer dere ønsker, eller i forhold til gjester, you name it, finn oss på Facebook, Twitter, Instagram. Skriv en omtale om oss i podcasten. Gå inn og gi oss 5-stjerners rating i Spotify, Apple Podcast, og i Apple Podcast kan du skrive omtale. Ikke minst så får du noen venner til å lytte på oss, og så kan du lese nyheter på liberalren.no. Frem til neste gang så sier jeg bare takk for i dag.